Når man ikke holder avtaler, så får man ta konsekvensen av det. Hva er det dere driver med? Jeg trodde dere hadde sluttet med det her. Ta så godt nå. Dere har ikke noe her å gjøre. Hørte hva han sa? Jeg tar meg av henne, og så kan du kvitte deg med henne. Thank you.